Hallå? Hei! Er det ikke kapten da? Nei, herregud, slutt da! Jeg heter jo ikke det. Yes, men kommer du til den der festen hos Preben? Prebens? Ja, Prebens hemmelige hage. Den begynner nå, du må komme. Ja, men for det første så vet jeg ikke hvor det er, og... jeg er tom for tamponger. Ja, ok, jeg kommer hvis du tar med. Det er viktig. And I can bob and weave like a salon with a license to kill the hip-hop James Bond. Yeah, there ain't nothing like hip-hop music, but everybody doing it is gonna ruin it. Whack MCs, whack producers, and whack fans. I need a surgeon with real skills and fast hands to stop the bleeding and call... Har du en sig? Nei, sorry ass. Åh, faen. Jeg er så jævlig desp. Nei, men jeg vil ikke. Hvor skal du? Kan jeg ikke si, det er hemmelig. Kan det. Skal vi ta følge i det minste da? Ja, greit. Ja, fett. Fett. Dere, kan jeg ha det på Snap, eller? Jeg bruker nesten ikke Snap. Så det gjør det. Viktig, kom igjen. Ja, men jeg gjør det. Det tar ett sekund. Jo, kom igjen. Det blir jo bare. Hva faen holder du på med? Du, det er bare en mobil. Bare en mobil? Jeg har brukt mine penger på den her. Nei, du overreagerer, ser du. Nei, jeg gjør ikke det. Du gjør det. Tenk på Kurt Cobain og han døde. Tenk på det, da ble folk ordentlig knust. Ikke bare på mobilen, liksom. Det har ingenting å si. Jeg gir vel faen i om de ble knust. Sett i perspektiv, hvis ikke skjønner du det ikke. Fy faen, ass. Du må jo det. Få litt drikke, eller? Mhm. Jo, kom her. Jeg bare... Tror du at du skal få drikke når du nettopp knuste mobilen min? Ja, for jeg har ikke hatt på kjempelenge. Du knuste telefonen min. Og hyggelige mennesker deler med hverandre. Du kan få på en betingelse. Om du slutter med det jævla Kurt Cobain-drittet ditt. Fett. Og slutter ja, å være en drittsett. Rett ut. Perfekt. Åh, tusen hjertelig. Takk. Åh, kan du si jævlig godt. Det var faen ikke godt. Hva faen holder du på med? Det var jævlig. Herregud. Jeg har noe planer, altså. Jeg har noe planer. Jeg er så jævla lei av sånne som deg! Jeg lar deg så sult opp blande. Åh! Jævla troll! Jeg skulle til Prebens også, da. Egentlig. Den hemmelige hagen? Ja, men jeg var liksom ikke helt... invitert, da. Men jeg tenkte... Jeg hadde ikke en dritt øre, så jeg tenkte å stikke opp. Jeg skulle egentlig dit jeg også, men... Ok. Nei... Jeg fikk melding av en venninne, da, om at det var fullt, og at... Det var en gutt der, som jeg datet for et år siden, eller noe. Og ting er ikke helt kult mellom oss, da. Kanskje hun ikke var så god venninne likevel, da? Du har blødd gjennom. Ja, jeg har det, ja. Ta buksen min.
Takk, har du noe gode? I hvert fall. Yes. Tusen takk. Hva skal du nå da? Jeg får vel reise hjem og ta hånd om situasjonen. Ja. Kan jeg følge, eller? Ja, kjør. Ja. Skal du?